premium nettcrap i ramme. 7,5 tommer. Yeah. Så... Odyssey, GIU, nei. V3, det er V1. Odyssey Hazard, kaller det så her. Med shiny sær da. Oh my god. Det var så slitt. Og du bare tar nakken sånn. Ja, fett. Jeg har hatt divler her i 2 år eller noe. Ja, vet du. All let's go. Hør du bare hva sier det hele da? Ja, sikkert. Bra, sør det på. Ja. What city it is? McNeil Capital. Akkurat passer bra. Ja. Så... Fossikpedaler. Sef. Ja. Propel krank. Det er gøy. Og så er det et... Tree light drive. Det er like lenge som hjulet da. Det er... Oh my god! OMFG! Så er vi... Styret, det er mutene. Med mega fett crossbar. Wow, that was long. Det var deilig. Which is, oi, what the? Yeah. Så det er et fint sted med sånn custom rustende skruer. Det er ganske fett. Det passer til rødfargen her, ikke sant? På fly styrdragere. Ja. Yeah. Så er vi, må du si, dirt gaffel. Ja. Yeah. Det er fint. With almost no ødelagt greier. Så er vi dirt monster dekk. Følger dirt linja, ikke sant? Yes. Så Odyssey Vandero 2 forhjul. Jeg liker Custom Viking. Ja, og det er like gammelt år. Ja, det er nesten det. Ja. Så ja, det er Pace da, en klig. Ja. Plastikk, fancy greier foran. Night Guard. Så... Metall... Stig. Ja. Metall Stag. Du har filmen sitt. Og Blue Next Bike. Nå har vi filmen, blå på filmen. Hei, hella! Hei. Skjer da? Litt trøtt inn. Vi skal dra til Nixbox snart. Ja, det er bare... Starting the check. Ja, det er en sånn tiere av V2-ramme, sånn lav, vet du. Sånn jævla lav shit. Sånn lav møkk. Ja, ganske digg egentlig, men det er litt juks også, sånn Lars, Anders og Sine sier. Og så har vi... Det er sånn Animal GLHR, for det er Kevlar, vet du. Og så har vi Hazard V2 hjul. Med 10 eiker, nei. Med 36 eiker og 10 tennis driver i hjulet. Og så har vi en Fly V2-krank med helt nye twisted pedaler. Og så har vi Kink Sound Drev. Med noe sånn vanligvis halvt skjede. Så jeg får nytt snart da. Håper jeg da. Og så har vi et kink sete med Animal Post. Det er ganske smooth til barspin fra alt mulig. Og så har vi OD Holker. Litt slitte fordi det er mange eiere på det her. Så har vi ukutta lumberjack. Big Boss. Med Redline styrstem. Med Hurl. Som er helt likt som premium stemme. Helt sykt. Yeah! Med kink lager. Og sånn dancecore på klistermerket. Yeah. Og så har vi en kjempestygg helium gaffel fra 05. En beeple gaffel. Ja, et eller annet shit. Jeg får Odyssey Classic Dirt snart da, eller jeg har kjøpt det. Så har vi G-Sport, Eiker og Felg. Og så profile nav i rødt, med sånn female aksling. Og så har vi noen Ruben Ligera dekk-greie med Kevlar. Og jeg har ikke på noen pengs i dag. Yeah. Kommer du å sitte ikke med biler her nå? Ja. Det er sånn profile kan ikke sånn, så har jeg biler. Ja, vi kan sette den opp, eller skal du finne den? Nei, det blir funket fett da. Ghetto, ja. Keep it ghetto. To the ghetto in the parking house! Lot. Shit. Ok, hva er bil? Hæ? Da er vi begynner da. Har du startet? Ja. Okay. It's on. Hæ? It's on! Ok, da heter jeg Simon. Enda. Og der er min sykkel. Det er en... Mid People Lo-Fi. Og... Dette er et bakhjul. Det er en mix, tror jeg. Det var det. Mix-kassett. Fordi du bråker jævlig digg. Det er jævlig digg lyd på. Det her kan man bare ta ut fra. Jeg skal bare hjelpe Simon litt, jeg. Og så er det kjede. Du må styr stille. Du har jo sånn kjede. Du har jo 7K-film. Ja, 5K. 7K.
Og så med sånn obviously bylighter. Og så kalt for sjukka-felg. Ja. For jeg syr sy på, ikke sant? Sjukka. Sjukka. Og så har han en sånn bombolt-krank. Med monteret. Har du en stopp CD? Med noen sånne oransje twister medleys. Flashy. Og så... Hva har du foran? Og her foran har jeg et stem. Bidle. Den ringer. Bidle people som jeg driter i. Som jeg bytter. Kuttet lømmerøkstyr. Ja, så har jeg kuttet lømmerøkstyr. Jeg driter litt til et stykk. Mitt gamle. Og så har jeg lakket det blått. Og så er det Odi Honky med sånne... Primo. Primo Marlins. En down performance med front. Og så er det sånn dritstøk gravid. Med gård, som er sånn krepe nå. Og så er det bare Vandero 2 stopphjul med samme drittstrekk. Rett og slett. Bare møkka, da. Hæ? Det er bare møkka, da. Ja, bare møkka. Jeg får en litt. Den er blå, da. Den er blå hvis dere er fargeblitt. Ser du noe? Nei, hva skjer?